Og mitt er Nils-Henrik Henningstad. Det er diplomprosjektet mitt, Lightweight Timber Construction, for prefabricated housing, som det så fint heter på engelsk. Et elementsystem som gjør at man kan sette sammen huset i forskjellige variasjoner, alt fra enkeltenheter som vi ser her, altså en hytte, til rekkehus eller andre forskjellige kombinasjoner. Man skal starte nederst, det blir da perlet med stålperler ned i grunnen for å ha minst mulig fotavtrykk. Og så er det I-bjelker her som holder selve den tyngste lasten oppe. Så et horisontalt gulvelement, et vertikalt veggelement, og så et nytt horisontalt takelement. Og disse elementene er da like i konstruksjon, det er bare putt snudd de opp ned for å få det til å fungere på taket. Og så til slutt da et veldig lett vekst takkonstruksjon med en veldig lett treramme og bølgeblikk. Så alt dette er laget av kurante materialer, ikke limtre, ikke noe eksotiske ting, for å kunne på en måte bygge det da, rett fra hylla på den lokale byggen.